Hei kjære søsken, og velkommen til YouTube-kanalen Jesus Corner. Igjen så sender jeg ut fra havet. Jeg fremdeles på jobb på havet. Og litt kummelige forhold her ute. Kanskje litt dårlige opptaksmuligheter og dårlig lyd. Men jeg håper at dere får med dere. Dette budskapet som jeg nå kommer med. Og spørsmål som jeg har fått dette. Bør vi ta koronavaksinen som kommer eller ikke? Hvordan kan vi se dette ut i et bibelsk perspektiv? Det vil jeg si da. For jeg har fått spørsmål av andre søsken i Herren om hva jeg kommer til å gjøre med hensyn til koronavaksinen som kommer. Og blant annet om også om jeg kommer til å ta denne vaksinen. Jeg selv kan bare svare etter det lys Gud har gitt meg i ordet, og i min ånd i dette spørsmålet. For jeg har spurt Herren selv personlig, og jeg har fått mitt svar. Men jeg kjenner også at jeg skal dele et budskap som peker inn på bibelske sannheter i slike spørsmål som har dukket opp, angående blant annet dette her med den vaksinen. Dere vet, kjære søsken og venner, det som vi som frelste skal tenke på er, hvem setter vi vår lit til, og hvem stoler vi på i vårt liv? Halleluja. Jeg ser i denne tid vi lever i at mange bruker salme 91 i Bibelen, og de søker Herren i tro i ordet, og det skal vi virkelig fortsette med å gjøre. For selv nøkkelen til om vi skal ta denne vaksinen eller ikke, det ligger rundt spørsmålet om Guds ord. Det ligger i det som jeg ser som troens grunnvoller i Kristus. Men vi skal vite dette. Ordet, altså Guds ord, er gitt av troens tillit til dem som stoler på Gud og hans ord. Ordets kraft av ånden er gitt til dem som av ordet lever ved troen. Halleluja. Som det også står beskrevet i Galaterbrevet kapittel 3 og i vers 11. Men at ingen blir rettferdiggjort for Gud ved loven er klart. Og her kommer det, for den rettferdige av tro skal leve. Halleluja. Og stole på Guds beskyttelse, venner, er en tro i en full tillit. Som også Hebreerbrevet 11.1 sier. Hvis vi ser litt på King James-utgaven i Hebreerbrevet 11.1, så står det der at tro er full tillit til det en håper på, og bevisning om det en ikke ser. Tro er full tillit. Halleluja! Hva da med salme 91, som mange bruker? Vi kan se, hvis vi ser parallellene og linkene i det som ligger i ordets grunnvoller. Når det gjelder troen, så er det det Guds ord sikter inn på. Troen. Uten tro, så er det mulig å være til behag for Gud. Og som vi ser på salme 91, så peker den også på den samme troens tillit til Gud. I begynnelsen av salmen, i salmen 91, så legges det en grunnvoll. Og den starter med, «Jeg vil si om Herren», salmen 91, 2. «Jeg vil si om Herren, han er min tilflukt og min festning. Min Gud, jeg vil sette min lit til ham.» Hør! Min Gud, jeg vil sette min lit til ham. Halleluja. Der starter salmen 91. Den starter med å peke på troens tillit til Gud. Å sette sin lit til ham, da må vi høre på ham, og vi må stole på hans ord i troen. Men hva da med meg selv personlig og vaksinen? Jeg skal svare litt på det. Men la meg si dette først. Gud,
vil alltid lede oss ved sin fred og sitt ord. Har du en indre visshet og en fred for denne vaksinen, så har jeg likevel ikke jeg det. Men det er meg personlig jeg snakker om nå. For jeg kan ikke følge andre menneskers overbevisning hvis min ånd sier nei. Det kan heller ikke du gjøre hvis du er der som jeg er i dette spørsmålet da. For personlig så kjenner jeg på en veldig stor ufred for denne vaksinen. Så da tar jeg heller ikke den vaksinen her på noe vilkår. Det kommer ikke på tale om. Men det er uten at jeg er dommer over andres tro. Det kan være andre der ute som har en annen overbevisning enn det jeg har. Men jeg må være lydig til det Gud legger på meg, og det Gud viser meg. Det er viktig for meg å bemerke. Andre trenger ikke ha den visshet overbevisning jeg har. Men jeg kjente jeg skulle tale litt rundt dette med vaksinen. Vet ikke helt hvor den hellige ånd vil lede alt dette her. Men det er gjerne mennesker der ute som står på stedet hvil og ikke vet helt hva de skal gripe tak i. Det vi alle skal gripe tak i, kjære venner, og det er uten å tenke på noe annet, det er Jesus. Jesus og ordet. Gud har svaret. Han ga meg et svar, og han vil gi deg et svar. Men vi, for å få et svar, så må vi søke Gud ut ifra den bibelske modellen for å få en ledelse fra Gud. For en ting er sikkert, som Guds ord lærer oss, det er Guds fred som overgår all forstand, som bevarer våre hjerter og tanker i Kristus Jesus. Dette er Guds ord tydelig på. Er du usikker på om du skal ta denne vaksinen eller ikke, så kan jeg fortelle deg at usikkerhet er gjerne ikke en full visshet. Da er det gjerne noe som gjør deg urolig. Du vet, Gud vil aldri legge på deg uro for et valg som er rett. Men du kan føle uro i din ånd for et valg som er galt. Jeg skal si det en gang til. Gud vil aldri legge på deg uro for et valg du er i ferd med å gjøre som er rett. Men du kan føle uro i din ånd for et valg som er galt. Halleluja. Når jeg står opp hver morgen, så tar jeg min sjel i tømme, og i troens beslutning så søker jeg Gud. Jeg starter morgenen med å prise Herren, søke ham av hjertet. Og videre så søker jeg Herren utover dagen, og til jeg går og legger meg. Jeg elsker min Gud. Jeg elsker han inderlig av hjertet. Han er alt vi har, kjære venner. Han er livet vårt. Han er min krone, mitt liv og min skatt. Og vet du hva? Da må jeg personlig i min ånd også stole på min fars ledelse. Dette gjelder jo ikke bare meg, men det gjelder alle mennesker. Vi skal alle personlig, som har tatt imot Jesus, som er frelst og født på ny, vi skal alle personlig stole på Gud. For han er vår far, og han har omsorg for oss. Og vet dere, vår far og vår Gud, han gjør ingen forskjell på mennesker, kjære venner. Han gjør ikke forskjell på meg og deg. Det kan være ting i livet vårt at vi har kommet lenger på veien med Herren, og at vi har grepet mer av troens landskap i Guds ord, og fått mer åpenbaring. Slike ting kan selvfølgelig spille inn på å høre fra Gud. Men han gjør ingen forskjell på folk, og han ønsker alle å lede oss inn til de sanne grunnvollene i Guds ord. Og Jesus sa dette, og når vi kjenner sannheten, så skal sannheten sette oss fri. Halleluja. Men la oss nå se litt mer på hvordan Gud leder oss, bare så vi bygger alt dette her på en bibelsk grunnvoll. Amen. Filippibrevet kapittel 4, vers 6-7, viser oss veien i Gud for en sikker veileder, eller ledelse. Her ser vi hvordan
vi søker Gud i bønn, og hvordan Gud responderer på bønnen i vårt liv. La meg lese Filipperbrevet kapittel 4, vers 6-7. Halleluja, i Jesu navn. Filipperbrevet kapittel 4, vers 6-7. Her står det: «Vær ikke bekymret for noe, men la i alle ting deres bønneemner komme frem for Gud i bønn og påkallelse med takksigelse. Og Guds fred, som overgår all forstand, skal bevare deres hjerter og tanker i Kristus Jesus.» Halleluja! Det er Guds fred som overgår all forstand, som bevarer våre hjerter og tanker i Kristus Jesus. Du vet, når vi tilbringer tid sammen med Herren, og når vi tilegner oss tro utifra Guds ord, så skjer det noe med vårt vesen. Vi lever i en helliggjørelse. Og når vi har våre møter med Herren, og vi kjenner og smaker at han er god, når vi kjenner han fyller oss med sin kjærlighet og med sin fred som overgår enhver forstand, så lærer vi oss å gjenkjenne Herrens røst. «Mine får kjenne min røst», sa Jesus. Og de vil slettes ikke følge en annen røst. Denne freden er veldig viktig. En skal se til at en kjenner på denne freden i sitt indre menneske. Dette kan ikke sies nok, kjære venner. Du kan ikke la deg lede i viktige spørsmål av andre mennesker, hvis du kjenner på det de sier, at det er en ufred i det. Trår en over denne ledelse Gud gir oss i sin fred, så trår en over på mørkets territorium. Og når en trår over Guds ledelse, så eksponeres en for løgn. Da nytter det ikke å lese salme 91 etterpå, hvis Gud har sagt nei, og du vet det. For ordet, venner, er bundet i sin beskyttelse i troen. I troens ord til dem som stoler på Gud, og til dem som hører på hans røst. Og så kan jeg si dette. Jo, jeg skal fortelle dere dette. Jeg har alltid vært med på veien med Herren, siden jeg var liten gutt, så krøyper rundt på benker, og vi lærte oss Herrens vei, vi hørte ordet. Tidlig kom jeg til å tro på Herren, og jeg har vel egentlig da vært frelst hele livet. Og jeg tok imot Jesus tidlig i livet. Jeg sa ja til Jesus som Herre. Underveis i livet, så kom jeg i en liten periode, aldri at jeg sa nei til Herren, men jeg kom på avveie. Skeina ut ifra den veien som Gud ville at jeg skulle gå på. Jeg sluttet å høre på hans røst, kan du si. Og her har jeg smakt på de bitre erfaringer før i livet mitt av å ikke høre på Gud. Og jeg har gått veier gjennom helvete på grunn av det. Men Gud, han valgte å gi meg sin nåde, og han dro meg ut av mørkets løgner som jeg var på vei inn i. I dag så lærer jeg ordet om Guds vei i ånden. Det er det Herren har kalt meg til, en ordets lærer, etter det Gud legger på meg og taler av. Halleluja! Du vet, konsekvensen av å ikke høre på Gud, den er så stor. Og når det kommer til veldig viktige spørsmål i livet vårt, så skal vi virkelig søke Herren i dette spørsmålet. Vi nå snakker om, da tenker jeg på dette som har med vaksinen å gjøre. La deg lede av Gud og hans røst. Hør på Herren Jesus. Prøv det som er sagt av kristenledere på ordet. Det skal vi gjøre, venner. Uansett hvem som sier det, så skal vi prøve det på ordet. Og det som har med Guds fred å gjøre. For kristenledere, de kan også ta feil, men Herrens ånd tar aldri feil. Å høre Gud er så viktig for den tiden vi lever i.
For vi står i opptakten og begynnelsen til en helt ny tid, i en annen tidsepoke, og i en annen tidshusholdning. Vi har ikke gått inn i en annen tidshusholdning enda, for bruden er på jorden enda. Men før overgangen her, så vil vi da Jesus komme. Ja, jeg kan si, i hvert fall sånn som jeg kjenner i min ånd, Jesus kommer meget snart. Og ikke bare kjenner i min egen ånd, men sånn som ordet, det profetiske tidslinjen sier, så er tiden meget nær. Så vi bør lytte til åndens røst for tiden, og mer enn noen gang er det viktig å søke Gud og lytte til hans røst. Jeg vil lese litt til. Jeg skal slå opp i 5. Mosebok, kapittel 30. Halleluja! Priset være Herrens underfulle navn. I Jesu navn. 5. Mosebok, kapittel 30. Og jeg skal lese vers 19-20. I Jesu navn. Halleluja! Vers 19-20. Jeg kaller i dag himmelen og jorden til vitner mot dere. Jeg har satt foran deg livet og døden, velsignelsen og forbannelsen. Velg derfor livet, for at både du og dine etterkommere skal få leve. Da vil du også elske Herren din Gud, lyde hans røst og klynge deg til ham, for han er ditt liv og en fylde av dager. Du skal få bo i det landet som Herren sverger for dine fedre, Abraham, Isak og Jakob, at han ville gi dem. Halleluja! Priset være Herrens navn. Å velge livet, venner, det er å velge å høre på Gud. Å velge livet er å følge Jesus. Hans vei i ånden, i troens sannheter, av Guds ord. Å velge velsignelsen er å lyde Guds røst, og det er det viktigste vi kan gjøre i denne tiden vi lever i. Å leve tett opp til Herren, og vandre med Gud i hans fred, og søke ham i ordet og i bønnen. Vet dere, slik siler en ut alle røstene i tiden. Ja, det er eneste måten å skille ved å tilbringe tid med Gud. Sitter en hjemme og følger seg med TV, og denne verdens litteratur, så mister en mye av den evnen til å skille. Hvorfor gjør en det? Jo, fordi en forurenser sitt sinnelag og sjel med denne verdens ånd. Så i spørsmålet om vaksinen, så skal en søke Herren Gud om svar. Og det gjør en ved å skille seg ut fra verdens støy og larm og bruke tid med Gud. Da, kjære søsken, da vil du kunne skille i røstene i tiden. Da vil du kunne se hva Gud viser deg. Så til dem som spør meg om vaksinen, så vil jeg oppfordre i den frihet vi har i Jesus, og kjenne på den indre stemmen i dette spørsmålet om vaksinen som kommer. Om du da er åndelig og kjenner din Gud i din ånd, han vil alltid lede sine barn om vi er villige til å lytte til ham. Du skal ikke følge menneskers anvisning blindt, for vi ser alle stykkevis og delt. Jeg har lært en ting gjennom livet, og det er av store konsekvenser av å ikke høre på Gud. Vi skal ikke la oss påvirke av mennesker, men vi skal følge den sikre veileder vi har fått i vår ånd. Halleluja! Vi lever i høyprofetiske tider, og mørket brer seg ut som en sott rundt oss. Og tiden for avreise nærmer seg fort nå. Halleluja. Men jeg må si det. Vi lever i tider av glede og fred. Vi lever i tider av forventning. Halleluja. Og jeg kjenner at Herren er underfullt nær. Halleluja. Så midt i mørket, når alt brer seg rundt oss, så kan vi løfte våre hoder til han, som er troens opphavsmann og fullender, og vi kan glede oss i ham. For gleden i Herren er vår styrke, venner. Halleluja! Men vi skal huske dette, kjære venner, hvordan Gud gav oss forbilder å følge, og da utifra ordets ledelse. Og hvis vi ser av Israels barn
og leser historien om Israels barn i den vandringen de hadde i ørkenen. Så var det bare den som trodde, så vi kom inn i løfteslandet. Og vet dere, slik er det også nå. For en liten tid siden så gav jeg ut en tale, og her før den talen startet, så gav den hellige ånd et budskap som jeg delte i tunger, og som jeg også fikk tydning av i ånden. Og her talte Herren også disse ord til oss, i denne tydningen. Jeg husker disse ordene enda. At det, slik er det også nå. Det er bare dem som tror som skal komme inn. Tenk litt på det, venner. Så, hvor er din tro? Hvem stoler du på? Og hvilken røst følger du i tiden? Du vet, verden vil aldri bli en veileder for Guds barn. For denne verden er dømt til sin egen skjebne. Derfor skal vi ikke følge verden på dens ferd. Men vi skal skille oss ut ifra verden og leve vår liv for Gud. Denne verden som vi lever i er bundet til denne verdens fyrste i løgnen. Da er det viktig å ikke følge verden i dens skjebne. Søk Herren i dag i ordet og i bønn, og kjenn på hans veier i og av troen. Sett Jesus først i ditt hjerte, og ta opp ditt kors hver dag og følg ham. Da skal han alltid lede deg rett. Når du velger hans vei i en tro som er virksom i kjærlighet, så vil du høre hans røst. Halleluja. Jeg skal avslutte her nå. Jeg vil gjerne bare peke litt på Romerbrevet 8. Du vet at når vi følger Herrens røst, vi lever på hans veier, vi søker han av hjertet i troen, så vil Gud alltid bevare oss i troen. Han vil bevare våre hjerter og våre tanker i Kristus Jesus, vår Herre. Og når vi er der, så er det ingenting som kan skille oss fra Guds kjærlighet i Kristus Jesus. Så jeg vil lese Romerbrevet 8, vers 37-39. Halleluja. Vers 37-39. I Jesu navn. Her står det. Men i alt dette skal vi mer enn seire ved ham som elsket oss. For jeg er overbevist om at hverken død eller liv, hverken engler eller myndigheter eller makter, hverken det som er nå eller det som skal komme, hverken høyde eller dybde eller noen annen skapning skal være i stand til å skille oss fra Guds kjærlighet, den som er i Kristus Jesus vår Herre. Halleluja. Kjære søsken og venner, det som holder oss tett opp til Jesus, det er troen og troen alene. Så velg å følge ham i en tro og tillit, så vil han lede deg i disse spørsmålene vi her prater om. Jeg avslutter der denne talen, og jeg føler jeg fikk fram det budskapet som lå meg på hjertet. Og det er at du har en veileder i deg, i din ånd, i din gjenfødte ånd, hvis du er frelst og født på ny. Denne veilederen skal du begynne å lytte til, kjære venn. Men for å få en sikker veileder i din ånd, så trenger du å søke Herren. Du trenger å bli fylt av han, som er troens opphavsmann og fullender. Halleluja. Og når vi lærer oss å kjenne ham, når troen vokser i vårt hjerte, og vi ved ånden og ordet og troen kommer inn for hans hellige trone, så lærer vi å kjenne duften av Jesus i oss. Vi kjenner han. Og når vi kjenner han, da kjenner vi også på hans fred. En fred som overgår enhver menneskelig fatteevne. Og denne freden, kjære venner, er også en veileder i troen og i ordet.
Gud velsigne deg rikelig der ute, i Jesu Kristi hellige navn. Så ses vi snart igjen. Jeg har flere taler som kommer, som jeg brenner inne med. Bare finne tid og anledning, så vil jeg komme med flere ting. Halleluja. Herren velsigne deg, og Herren bevare deg. Halleluja. Gud er god. Amen.